Nei, betyr nei. Unnskyld. Jeg opprette. Vi trenger to. Trenger. Hotellrom. Det er veldig, veldig. Er veldig langt. Gå. Vi trenger to hotellrom. Hvor har hun svøm? Hvor har svømt? Vi har svømt i to. Ha svømt. Svøm i. Vi har svømt i to timer allerede. Lange, trang, lange, trange, skjørt. Vanskelige. Gå. Hun har et vakk, har vakk ansikt. Hun har en bachelor. Hun har bachelorgrad. Han studerer lingvistikk i universitetet på Oslo. Univers i Oslo.